Men det å fryse, hvis man holder på å fryse ihjel, så kan man plutselig føle seg veldig varm og få en trang til å ta av seg alle klærne. Hva kommer det av? Må spørre Petter Stordalen. Jeg tror det er fordi at når vann blir kaldt, og man har veldig mye vann i kroppen, så 75% eller noe sånt nå, så utvider det seg, og så vil klærne bli for trange. Og da må man ta det av seg, så rakner jo klærne. Ja, ellers så tenker man bare, skal jeg først dø, så skal jeg i hvert fall dø naken, så jeg får vise frem den flotte kroppen min. Ja, men stive, flotte bryster. Ja, ja, ordentlig sånn, man blir veldig stram av å være kald. Ja. Så bare for ikke sånn å være sånn tøyt og fin. Det er jo, hvis du er dame, så blir det mye lettere å få haik, for eksempel. Ja, til dødsrike. Da tenker jeg bare på hvis du er naken, jeg. Ja. Du snakker bare om naken generelt. Men hvis du er mann, så jeg hadde aldri tatt med deg hvis du stod naken i veikanten og sa, hei, hjelp, jeg holder på å fryse. Så er det for han har tre brystvorter, det er det som jeg hadde ikke hatt med. Ja, men du kjenner meg jo, så der står Tore naken i veikanten, du må jo ta med meg. Har du ikke sett den der videoen med han guttene i busskuret? Du hadde jo gitt Tore en jakke da. Men kjenner meg. Burde du ha laget en video hvor det var en naken mann som stod og haika? Denne mann får ikke haik. Ja. Ville du gitt han jakken din? I Syria står det masse nakne menn og haiker. Hjelp dem også.